Vucenovic, spiller nummer 10. Jeg ser her, sier André, du Nilsen. Fint det her nå. Jørgen Kjøl, kan vi få et skudd? Kommer innlegget. Kommer Håkenstad. Ja, først på den. Bra gjort av Håkenstad. Kommer der. Litt svakere her av Thomas Knudsen. Skapte mange målsjanser i dag, Ørn. Satt ett. Ut til. Forstår det 1-0. Sånn Dennis Gjengård og Shore Shamadi er i oppvarming for hjemmelaget. Hjemme Salo litt svagt der. Forvekker sine lagkamerater som setter opp Niklas Håkenstad alene mot keeper Tidemannsen. Håkenstad. Her kommer Wikman inn med en strålende takling. Av Anders Wikman i corner til hjemmelaget. Så skal gjøre et spillbytte. Ikke enda. Snart. Først skal vi få corner fra hjemmelaget. Så keeper tidligere gjør den. Nå går de ut. Skal han gripe ballen. Kjøl. Baker seg nok en gang. Vi ser det er Sirist. Og Joachim Carlsen roper spilleren hjem. Men her skal de gjøre sitt spillebytte. Det er Babu Karsar som skal inn. Og det er spiller nummer 5, Andreas Slungåre Rushfeldt, som går ut. Får en klapp på skuldra av trener Olstad, Wikman. Rushfeldt der. Det ser ut som de går opp til en fire bak, eller ja. Vi registrerer et bytte hos Noril, ut gikk nummer 5, Andreas Rushfeldt, og inn kom nummer 6, Babaku Sarr. Stopper. Ser nesten litt sånn ut. Sarr kommer i hvert fall inn på midten. Her er det Ørn har ballen. Og her kan vi gi supporterne få noe jubel for. Vi surer oss, vi ser om vi utnytter denne muligheten. Men Benjamin Salo gjør en nydelig inngripen. God mulighet her for Vucenovic. Men det er godt gjort av Ørns midtstopper Benjamin Japisalo. Har rutine, selv om han ikke er gamle karen. Ser det er supporter her på tribunen med Nordhjul-flagg. Nordhjul har vi på inngangsbillettene. Gavekort på innvendig og utvendig vask av bil hos Toyota, bil i Aorten. Og dagens vinner er billett nummer 186. 186. Viktig for hjemmelaget da å holde følge med opprykset. Opprykksfavorittene, FKT. Målinga 2, for eksempel. Hvilket lag har med seg 3 poeng hjem i bagasjen. Håkenstad. Silla Nilsen. Håkenstad. Håkenstad. Håkenstad.
ikke der. Petrovic, også før Noril får pirket den videre. Nok en gang Jugos Vucenovic som skal slå. Da er det tatt de fleste. Så er det farlig på dødball Noril. Nei, ikke så farlig, det er svart. Og Håkestad kjører. Niklas Håkestad. Da er det stoppet ut av Bokosar. Karlsen i benken. Jeg er veldig misfornøyd med det. Skulle gjerne sette et gult kort. Mikkel, Vera slår den opp. Persen, god duell mot Patros. Bjerknes er først på den. Nei, en offside posisjon der. Simon Bjerknes. Sasa Trokovic. Se bort der, Leroy! Ali Børresen. Til Sar. Persen. Fikker den bare videre til Vucenovic. Videre mot bror Vucenovic. Her er Mokotjan. Stavset. Skjerver den ut til... Kast. Som tas tidlig. Her er Persen. Og her er det mulighet fra Darmanovic. God kontroll på den han. Og slår den langt opp mot Nuno Suárez. De trenger jo en scoring til å prøve å drepe denne kampen til nå. Ikke fått det enda. Det er mange store muligheter. Niklas Håkestad skjærer innover. Takk skal dere ha Nilsen. Det kommer seg flere. Bra slått av Leroy Nilsen. Roger Hjelpes. Han slider bakover. Over Simon Bjerknes. Han rygger. Ikke alltid så gunstig. Her er Persen. Kaptein Persen. Simon Hansen får god tid. Stesset når Bjerknes kommer. Det er feilpassning. Fort gjort det. Hettervik er tilbake. Så inn på Hettervik. Vucenovic. Dennis Gjengård. Kanskje begge disse to guttene skal inn. Mens her kommer Noril. Milos Vucenovic bruker fysikken sin. Leroy Nilsen holder den spill. Rysbark for keeper. Bare en vannflaske, Dennis Gjengård. Gå tilbake. Han skal være født i gutten, som er født i 2004. Han har akkurat vært på landslagssamling med Norge G15. Det ser ut som det er Noril som skal gjøre et spillbytte, og det er Martin Skårstad. Den som skårte mot Follo og avgjorde den kampen der, som skal inn. Så er det klar ut hvertfall Skårstad. Han har seg i overtrekken. Kommer Nuno Suárez, skal han avgjøre denne kampen da? Oi, for en mulighet! Pablo Corsar er der. Veldig stor mulighet for Nuno Suárez der, for reprisen her nå. Kjempegod mulighet for Mørns
tekniske midtbanespiller. Tross. Valg der. Som skal slå frisparket. Spilt i snart 74 minutter. Nei, Lyslund. Arta Bruvina slår den inn. Det Bjerknes. Mye klovnbob i feltet. Før de får klarert den ballen, Noril. Patros. Nero Nilsen. Finner Thomas Knudsen, som finner Nuno Suárez. Da er folk i feltet. Der Persen. Håkenstad. Håkenstad ser ut som. Nilsen. Helt tilbake til Vieira. Kusevic. Slår han den opp på opp. Det er Patros. Vinner. Sassan Pavlovic. Aggressiv. Røper mye denne kampen, Brokovic. Den spiller vi til der. Noril. Ikke gjort det. Vi håper oss da i spill. Mikron viser seg.